Så da, hva da med gussen? Nå har jeg fått en liten, nå har denne montøren fått seg en liten smaksprøve på at anmeldelsen ligger klar neste gang hvis han skal prøve seg. Så, for jeg har i dag grunnloven. Den kommer på over 200 år siden, men den var meget fremsyn. Så denne var man ikke nærmere når man visste at det var statsapparettet, så da var meget lite kan begå overgrep mot borgerne. Derfor må grunnloven være om borgernes rettigheter. Grunnloven var primært for borgerne, og man kan si at også av den grunn så var det en langsom, men altså sikker økning i livsstandard for nordmenn på Løstegatene, i hvert fall frem til krigen. Så her var edbestemmelsen 93. Ingen må utsettes for tortur eller annen menneskelig eller nedverdigende behandling. Noen kan det oppleves som tortur, med at de føler seg veldig uvel i sitt eget hjem. Og da det også at mange føler som at det er veldig umenneskelig hvordan de blir behandlet av disse her smartmeterbøllene, som med sine mafia-metoder kjører over dem. Så har vi da 102. Alle har rett til respekt for sitt privatliv, for hjemmet sitt, for kommunikasjon. Og at da er det statens oppgave å verne personlig integritet. Hvilke statselementer har hjulpet borgerne i å stå imot smartmeter og kjør? Det er i hvert fall statsoppgave etter grunnloven. Så er det da 112. Alle har rett til et sunt miljø. Stråling. Det er da et element som reduserer sunnheten i en del miljøer. Borgerne har rett til kunnskap om virkningene av planlagte inngrep. Og staten skal da gjennomføre tiltak for å sikre dette, sier grunnloven. Så hva da med straffeloven? Og det er slik at det er derfor for rangering i norske lovverket. Grunnloven gjelder over alle andre lover, og grunnloven gjelder over lover som straffeloven, og straffeloven har høyere rang enn forskrifter. Så hvis noe i AMS-forskriften bryter med straffeloven, da er AMS-forskriften ulovlig, fordi straffeloven har høyere rang. Så man kan bruke straffeloven som et balltre mot disse her AMS-provokatorene. Rent juridisk. Fordi mange har da fått helseplager av smart modeller. Da kan man gå på montøren eller nettselskapet, eller disse her underleverandørene. Den som med fengsel inntil 6 år straffer den som skader en annens kropp eller helse. Og er det da mer, så er det sånn at man da føler det betydelig skade. Føler man seg forsvarsløs. Så 273-274 i straffeloven, de kan brukes. Jeg vil gjerne ha navnet ditt, jeg sa jeg. Jeg skal ikke ha noen nummer, du har ditt navn akkurat som jeg har. Hva er navnet ditt, eller er du for feil til å fortelle meg det? Det er tøft nok til å stå der med tre andre karer. Jeg står kvinnfolk her alene, jeg som er syk. Dette er rent overgrep. For nå holder det med måten dere driver på, altså. Ene løgn etter den andre blir slengt i trynet på oss. Den ene nye grunnen etter den andre til at vi må ha dette her kommer opp. Jeg har enda ikke fått noe bevis for at jeg er forpliktet til å ta imot dette her, og nå blir vi faen meg meldt for dette her også. Jeg skal ha en rett kjente på at det dere gjør er lovlig. Det er godt å vite hvordan Hafslund også driver. Jeg vil gjerne vite hvor den gamle måleren skal nå, jeg. Ja, akkurat. Og det er en automatisk måler den nå, for dette her er jeg så glad for. Så de bryter seg, de trenger seg inn i omgivelser, som da setter inn en Arden Boller som kan gi kroppsskade. De nekter å legitimere seg. Så hun hadde rett i alt sin sang. Hun kunne godt anmeldt det, men hvem skal hun anmelde? Hafslund, underleverandøren. Hvorfor vil de ikke si hva de het? Er de redde for anmeldelsen? Hvorfor er de så feige? Loven gjelder jo. Men hva med anmeldelsen? Så er det da dette med straffeloven paragraf 280. For det er noe med da at her er det noe med da forholdelse av skade på kropp eller helse. Men det er da spesielt og viktig med norsk lovverk, det er det at det er uaktsomhet, som da betyr da
uvitenhet eller da uforsiktighet fordi man ikke visste bedre, det straffes like strengt som om, da, om ting skjedde med, altså med, man kan si, med ond vilje, med forsett eller overlegg. Så det er egentlig samme hva de underskylder seg med. Nei, men vi stoler på strålevernets anbefalinger. Det vil ikke holde i retten. Fordi det rammes også av den bestemmelsen i loven. Men da er det jo synd hvis da, altså da skaden først har skjedd, da. At noen har fått helseskade, og det har skjedd. Altså, til eksempel hodet, det er dessverre en del mørket av. Så da er det jo slik at man kan da bruke dette lovverket for å holde disse her montørene på avstand. Tro det med dette her, fordi loven gjelder. Og hvis ikke det blir fortalt det, så er det på tide. Så bedrageri har vi da sett eksempel på. At den ble lest teksten. Men lov om straff, straffeloven. Annen del, de straffbare handlingene, kapittel 30, bedrageri og lignende økonomisk kriminalitet. Paragraf 371, bedrageri. Med bot eller fengsel, inntil annet år, inntil to år, straffes den som er forsett om å skaffe seg eller andre en uberettiget vinning, fremkaller styrker eller utnytter, en villfarelse og derved rettsstridig forleder noen, til å gjøre eller unnlate noen som volder tap eller fare for tap på noen, eller bruke uriktig eller ufullstendig opplysning, endre data eller datasystem. Så er det da noe som da, dessverre også foregår. De installerer også da smartmåler på arbeidsplasser i Norge. Skoler, barnehager, kontormiljøer, institusjoner. Men arbeidsmiljøloven er da ment å beskytte arbeidsmiljøet. Og den er veldig tydelig. Paragraf 4.1. Arbeidsmiljøet skal være fullt forsvarlig. Så da faktorer som kan innvirke på arbeidsdagen, fysisk og psykisk helse og velferd. Standard for sikkerhet, helse og miljø skal da forbedres. Det skal legge vekst på å forebygge skader. Ja, arbeidsgiverne skal ikke utsettes for fysiske eller psykiske belastninger. Fordi at da smartmeldingsrollen på arbeidsplasser er da faktisk uheldige fysiske belastninger. Og da paragraf 4. Her er da stråling nevnt helt særskilt. Fysiske arbeidsmiljøfaktorer. Som innebærer med lyst for større stråling, skal være fullt forsvarlig ut fra hensyn til arbeidstakernes helse, miljø, sikkerhet og velferd. Den gjelder. Hvorfor har ikke noen hevet den frem? Fordi dette skjer, og det skjer dessverre litt for mye skadevirkning, for det er nesten programmert. Så er det da et annet element, er da at en del punkter i AMS-forskriften, 4.1, 4.3 og 4.4. Tre første kraft, 1. januar neste år. Og neste skal den ture frem, som om den allerede gjelder. Så er det da, så jeg har jobbet i krisesystem over 10 år med juridiske problemstillinger. Så jeg har også jobbet mye med jurister, uten at jeg ikke hadde verdens respekt for deres kompetanse. Men da var det en kjent norsk jurist, jeg tror han heter kanskje Hambro, som sa det at primært ble det da benyttet av penger. Den som besitter pengene, altså possession of the money is 90% of the law. Altså at da besittelse gir rett. Det er sånn makt gir rett da. Slik at det med fysisk kontroll, i den praktiske jusen har det en betydning. Så siden jeg da har, her er min nåværende måler. Den er digital, men den er da en gammeldags, den er ikke noe smart. Så da får jeg slags 90% rett, bare at jeg klarer å holde den i mitt sikringsskap. Og så er det da det negative her, er da det at der hvor da nettselskapet slik vi så i dette ekle klippet, har det tvangsinstallert en måler. Og så sier det nettselskapet at det går en duolat ut. Nå står det måleren der, etter deres interesser. Så det er noe med at selv i den praktiske gus, dette med fysisk kontroll er et element. Så en fortrykkelse av det er jo da at hvis man da har fått en måle, så finner du ut, nei, vi kan ha den likevel. Jeg vil ha inn igjen en måle som ikke er smart. Hva trenger man? Man trenger altså, det måtte være en nyere dato, men en SD-måle som også er digital eller analog, som ikke er smart. Og en kyndig fagperson for å bare skru den inn igjen. Så går 90% fordel tilbake til huseren, så kan du si til neste gang, haha, hva du kan du ha litt. Jeg leser den en gang i måten her. Det gjør man jo også med
de nye målene som da ikke har kommunikasjon til. Så det er det med at slik ting er, så er det med at i den fysiske virkeligheten må tenke litt fysisk. Du er elektriker hvis du har litt elektrisk kunnskap. Det er bare snakk om at ting må gjøres slik at det ikke skaper tekniske problemer. Men poenget er at dette er den fysiske biten, og den har et element, selv om man sier just. Så det er det som at i den fysiske virkeligheten, så er det noe med å holde døren lukket, og ja. Det er et lite poeng her, nemlig at en måler er plombert en plombe. Ja. Og så fort du bryter en plomba, så går det over en juridisk grense. For den plomba, hva betyr den plomba egentlig? Fordi jeg tror ikke det er lett å få en elektriker som kan forskriften til å bytte en måler. Når vi sier at dette vil ikke ta inn, dette må jeg verke gjøre. Ja, men du kan si, hvis da selve da denne utplasserte målerens virkemåte bryter straffeloven, da straffeloven høyere rang enn forskriften, og da kan man da bryte plomben hvis man gjør det fagteknisk kyndig, og så kan man vise det til nødvergeretten, for eksempel. Da blir det fysisk i kombinasjon med juridisk. Så er det sånn her, what you want to do about this? Skal de komme og få vite hvor mye skade de har, sin nye måler har skapet kunden? Det er da en praktisk fremgangsmåte, så det er bare å peke på som en mulighet. For det er noe med at det er så mange som har blitt så veldig oppgjort, føler seg hjelpeløse, men altså, i den fysiske virkelighet så finnes det visse muligheter. Så jeg bare peker på de mulighetene. Så da er da situasjonen at ingenting henger sammen. Dette er bare en gjørme. En gjørme av forvirring, en gjørme av overgrep, en gjørme av opprettelige eller da uopprettelige skader. Og det er ingen hjemme i det offentlige rom, så det er, så vi søker for vår hjem, at vi fortsatt skal kunne være hjemme der. Ikke regner med at noen andre kommer med en utstrakt hånd, med mindre vi har nå mobilisert så mye vilje, at vi kan da fremtrenge en situasjon som er til vår fordel. Så jeg bruker da, eller ikke spillmetaforer, for det er, vi er da, vi spiller vår egen rolle, og så er det da motspillere. Hvem gjør hva? Så dette her fungerte jo da veldig, veldig greit, veldig lenge, enten med analoge eller da digitale målere, såkalt kallet gode målere, gode gamle lakse. Og så kommer dette her da. Dette er sånn som folk får, som popper opp som utenkleder. Her er det et firma som heter da, det heter OneCo. Vi kommer å bytte strømmåleren din. Nå er vi i gang med å bytte til automatisk strømmåler i ditt område. Montøren kommer til din adresse da og da. Slik efter tidspunktet. Ja vel. Så dette er da et utspill. Mange blir tatt på sengen. Eller altså, hvis de kommer og ville bytte med en støppelkasser. Jeg kunne godt bekreftet etter tidspunktet her. Men dette er noe annet. Men det gir ganske lite informasjon her. Det er ikke nettselskapet heller. Så hvorfor skal man stole på det? Hva er det liksom? Og denne nøttelogoen her. Så da kommer det, så skal de fjerne godmålene våre, som de sier at de skal kommer og bytter. Ta med seg den som er, som fungerer veldig bra. Og de sier jo at man kan søke om fritak, for eksempel. Det er jo da en svikt. Så hvis det da er lavt forbruk, eller da at man kan dokumentere vesentlig ulempen, så kan man få fritaket. Så kan man da se på det som at dette er en slags arena. Altså nesten for å definere en arena, og de vil ha oss inn på sin arena. Og det klassiske er da å godta installasjon av S-båler, med eller uten press. Som om det er noe du vil presse oss til, som om vi ikke har noe valg, og at dette er så nærligbare. Så hva da om vi har et valg som vi ikke blir informert om? Hva om det er en felle? Hva gjør du? Hva burde vi vite? Så da disse OneCo, vi sier ikke noe om fritaksadgangen. Men er det noe mer her i disse få korte linjene som kan få en bjelle til å ringe? Altså er det varselklokken. De sier bare veldig sånn tilforlatelig, men hva sier de egentlig? De sier for å bekrefte avtale. Vil du endre avtaletidspunkt? Men det var ikke snakk om avtale, det var snakk om bytting av måler. Hva er dette avtalen? Hva betyr dette avtalen? Kan det bety noe?
så har vi da at det er en ny arena, og det er da søk om fritak. Hva velger vi? Vil vi godta en Iron-måler eller annen måler? Bare å gi en kopp kaffe til måleren og la han ta med seg gode måleren vår uten noe som vi aldri ser igjen? Eller vil vi da søke om fritak hvis vi finner ut at det er mulig? Men det er også en del av de andres arena. Søk om fritak. Hvis man skal ha fritak. Så sier det Hafslund. Vi ber om at en skriftlig søknad med dokumentasjon på at en lege eller psykolog stadfester at du eller en i husstanden har ikke uttrykk for ubehag eller frykt som kan knyttes til de nye automatiske målerne. Har ikke uttrykk for ubehag eller frykt. Og så den helsedelen som vi da gikk gjennom, det er det at helse, altså stråling, som da AMS-stråling, kan være helsepåvirkende. Og den er det for noen, vi vet ikke på forhånd hvem det er. Da vil det være en begrunnelse i en søknad om fritak. Man er ikke eldrefølelse, man vil ikke bli det, men det er da et risikoelement man vil få på toppen. For at man selv vil få fremprodusert noen helseplag som en direkte konsekvens av målene. Så dette er da denne arena 2, fritak. At man har da reservert seg, fått legeattest, sendt inn og så videre, så får man svaret. Trønder Energi har innvilget et fritak som kunne være midlertidig for montasje av kommunikasjonsmodul i elnettanlegg. Midlertidig, liksom. Så har det kommet en ny lov til at innenfor først må vi få måle uten kommunikasjonsdel. Men poenget er at da gir man fra seg godmåleren som er i prissikringsskapet nå, og det er den vi vil beholde. Det er det som er nøkkelen. Så er det da veldig mange mye speil og røyk og svik og manglende informasjon om konsekvenser her. Så man kan si at det er bedre med en smartmåler uten kommunikasjonsdel, for det kan være mer behagelig. Men en smartmåler er en smartmåler hvis den... Da kan du ha svinnbildfakturamodulen innbygget, da, for eksempel. Så poenget er da at vi skal beholde den vi har, punktet. Hva gjør vi? Så er det kommet en ny greie her, da. Avlesningsgebyret som vil tre kraft på kunder med målse mange konversjonsendel. Det er da inntil 2000 kroner i året, og da er el-overførelsen for fritak. Så får man svinnbildfaktur og smartmåler, og så får man 2000 kroner i toppen. Så... For det er svik da, også med del 2 arena, så del 2 også da fritak. Hvis fritak innvilges, hevdes at kunden har godtatt å skifte ut måleren, men man får en smart måler uten kommunikasjonsenhet. Men poenget, hvis det fritak er reelt, så må det være at man beholder den måleren man har, punktum. Hva kan man stole på her? Så hva da om det finnes et tredje alternativ? Vi definerer vår egen arena. Det er våre hjem det gjelder. Vi er kongen i vår egen hjem. Kanskje er det feller. Begge disse her, de andre arena er feller. Så ser vi litt på da, hvis vi bygger ut vår egen arena, hvilken valg har vi? Så har vi her, så er det da strategi. Strategi er da valgstrategi og valget adferd. Man kan godta, man kan søke fritak, så får man da den vi nettopp justerte. Hvis man da unnlater å gå inn på de andre arena, blir på sin egen arena. Hva gjør vi? Da ser vi på da kommunikasjonsstrategier. Så en av to er da flink ut og snill pike. Man bare adlyder alt som de dikterer oss. Med eller uten fritank. Så dette er da en ny en. Det er det som jeg som har definert dette her da. Med så kald skulder. Jeg er på min egen arena. Min arena er den kalde skulder. Så ser vi på da kald skulder. Og hvordan er det da at de kommuniserer? Brev, e-post, sms og så videre. Så da bare det, hvis man da bare tar en telefon, altså hvis de ringer og snakker igjen på telefonen, det er som å si at det er på en måte de er brillet i de mest av nyeste CAE-metodene for å få aksept. Skape for altså, subtil herskelighet, skape hjelpeløshet, gi liksom faktabiter som virker helt uoverkommelig. Så tenker man, her må jeg visst kapitulere. Og da er det deres arena, mens vi kanskje vil helst bli på vår egen arena. Så man kan la være å ta telefonen. Så her er da brevet mitt. Det ligger vel her. Kom vel på den tiden her i fjor sommer. Uåpnet. Viktig informasjon om din nye elmåler. Jeg sa ikke han, så det er damen med meg. Jeg har ikke svart.
og jeg har ikke hørt det fra dem senere. Men jeg vet at andre har hørt om dem fra dem senere. Så ser vi litt av på hvordan det fungerer. Det bruker også da SMS. Bekreft avtalen med Sarge OK, dersom avtalen ikke passer til. Og så hilsen One Cool, liksom. Så sånn, har vi satt opp avtalen for å bytte av strømmålet. Så hvis man da bruker kaldt skulder, så man svarer ikke. Som om man aldri har fått meldingen. Så, og de får ingen bekreftelse. Så hvis de da ringer, så kan man da bare vente noen minutter, sjekke nummeret først, om det er noen man vil snakke med. Så beholder man da isolasjonen. Vi er i et vakuum, kan si at det er vi også. Men da har ikke vi vist våre kort på handen. Vi har ikke vist dem hva vi akter å foreta oss. Så da er jo et element, da er det da sikre boligen, det er det uansett. Ja, døren vil være lukket og låst. Hvis de skulle prøve seg, de har da fått gjort inn mange måter på å være veldig uredelige, frekke, pågående, sånn hensidens anstendighet som da mange har erfart. Som at de da kan finne en åpen dør, eller en dør som står åpen om sommeren, og så bare går de rett inn. Det er slett. Det er slett. Her i landet? I Norge. Det er verst i Norge. Jeg tror Norge er på verdens verste toppen også, for smart måler til den. Så hvis da det kommer en eller annen form for kontakt, altså at før eller senere må man snakke med dem, så vil man ha en slags plan klar, en slags plan B, en slags oppfølging, en slags annen strategi. Fordi fordelen med kaldt skulder er at de vet ikke hvilket kort vi har på hånd. De er et vakuum forhold til oss. De vet ikke om vi bare er på en sydagsøy, uten mobil, og at hjemmet er bort, og de kan bare la oss være i fred. Så er det dette her med, ja, den er egentlig den står i stad. Men hvis det er egentlig bare for å ta det også, da. Det at de bruker ordet avtale, og det er sånn der warning, danger, danger. Fordi det ser ut til da at hvis man bytter til smartphone, så bytter man også og bytter strøm, så samtidig kan de bytte strømavtale. Så vi har nå en gjeldende strømavtale, som jeg kaller en kongeavtale. Enkel strømavtale. De leverer strømmen vår, som vi får bruke ut, og de sender en regning som vi betaler. Og da kan ikke de si opp avtalen så lenge vi betaler regningen vår. De kan ikke kutte strømmen, for da kalles det strømstans, og da kan vi sende dem fete fakturer på dagsbasis. Da får de dagbøter av oss. Så og da er da en tommelfingerregler, det er da no contact, no contract. Ingen kontakt, ingen kontrakt. Ingen ny kontakt, ingen ny kontrakt. Fordi bare man sier OK på den der one call, bekreft avtalen, det å svare OK, så har man samtidig ikke å bytte strømavtalen. Gå fra en kongeavtale til en slaveavtale. Det er så utspekulert svinsk, men det gjennomføres i stor skala. Så, fordi her er nesten med plikt til å levere strøm. Og selv om de truer med strømstengning, de har ikke rett til det etter loven. Det kalles det strømbrudd. Og her er satsene. Da kan vi som strømkunde fakturere dem. 1300 i døgnet ved langvarig strømstans. Inntil de finner ut at det er mer økonomisk for dem å la oss få tilbake strømmen vår, hvis det skulle prøve seg. Så, men igjen er det altså, dette er loven, men de er sånn, mye av hensidens lov, de er på mafianivå, altså. De er på det fysiske maktnivå. Helt patetisk. Så er det faktisk mulig at da plomben er en slags sånn der forseiling av nåværende strømavtale. Så lenge vi har en nåværende plombe, og så har vi nåværende strømavtale. Da brytes plomben, så hvis vi samtykker i bytte strømavtale, så brytes plomben, og da har vi samtykke til å gi avkall på den nåværende strømavtalen og på en smart måte, som da vil bli utvidet etterpå, slik at man blir da en hjelpelig smart måte kunde. Så det er spørsmålet, får man fritak, må man da også bytte måler, og så innebærer det at man må bytte strømavtalen. Veldig svint, men veldig klassisk. Hva sa du? Si det en gang til. Hvis man får fritak, ja. Har man da samtykket i å bytte, eller likevel å bytte til smartmåler, får man en smartmål uten kommunikasjonsfil, får man da også en annen avtale, liksom.
Det er mulig, men det kan være varierende praksis fra selskap til selskap. Noen nestskaper er mer anstendige, liksom. Så her står det, jeg fikk innvilget fritak, har beholdt en god gamle mållag. Så her er det ikke ting garantert, altså, men helt sånne fine detaljer og ulik praksis fra selskap til selskap. Poenget er bare at vi bruker strøm, og det fortsetter vi med, og vi vil helst beholde den målen vi har. Det er det eneste som gir oss garanti i de aller fleste andre tilfeller, så kan vi bli en kastevall, også på lengre sikt. Men de kan ikke si det at når du har lagt være å søke fritak, at da, nei, vi bare installerer, for du har ikke søkt fritak. Hvis det skjer, så må de klare å opprette en kommunikasjon med deg. Hvis du da hindrer kommunikasjonen, hva skal de gjøre? Kom til låst dør. Så er det dette her med da, med dette at makt gir rett, da. Altså 90% regler, sagt om det under Jussen. Så det at da denne strømmen er her i skapet, kommer ikke til å få byttet, og de har ikke egentlig ikke prøvd, så jeg unngår kommunikasjon. Så da gir det meg en slags power i forhold til praktisk, som man da kan miste hvis man ender opp med en smart måler i sikringskap, som ikke er så lett å fjerne. Selv om man fjerner kommunikasjonsenheten, er det ikke så mange som kan sette inn den gode gamle lakse. Men det bør være, du sier at det kan gjøres i Sverige. I Sverige kan man da bare, hvis man er misfornøyd med en smart mål, så kan man be nettselskapet om å få tilbake en gammel en. Og da gjør de det. Og det var veldig interessant opplysning. Altså, da er det så menneskelig i Sverige, så er det igjen vi her i verste gang i Norge som da kanskje må slitte litt mer. Så her er da kalt skulder i praksis. Hafslund er jo helt fanatiske. Her er det et slags dødsignal fra Hafslund via SMS. Hafslund har forsøkt å ringe deg ved rørende bytte oss din strømmåler, men Next har kontakt med oss. De sier hva det gjelder. De blir aldri oppringt tilbake. Ukene går, månedene går, regningen betales, gammeldags strømmåler. Så det er mye motstand i Norge nå. Og det er det god grunn til. Så da, hvis man da ender opp med en situasjon, at man da vil ha en slags hyggelig samtale med nettselskapet, at man da viser, hva skal jeg si, en jernhånd under en silkehanske, så kan man si nei takk. Det er da en annen strategi som sier da, jeg kaller den fri vilje, nei takk, jeg skal ikke ha. Så man bare sier det, og man sier ikke noe med grunnelse, viser ikke noe som helst, man går ikke inn i noen duelle dialog, man bare sier, da kan det spares til bryderi med å prøve å lirke inn en måler hos en som har sagt nei takk. Så da behøver man ikke å si noe mer. Og da blir det nettskapet spart for bryderi med oppfølging. De brenner enorme ressurser på å jakte opp via disse, ja, jakte opp personer som ikke har fått lurt inn noen måler og så videre. Og nå sier at man kunne ikke avbestille timen engang. Nei vel, man har ikke bekreftet den heller. Da kan man få, da man har fysisk beredskap, sender de bare av gårde igjen når de kommer. Da kan det være som i filmklippene. Man tror den kommer på døra, og da vil vi få masse meldinger og en stengt dør. Hei! Jeg er kommet for å installere smartmeter her hos deg. Sier du det, ja? Du vet hva at det kalles SM. Du vet hva SM står for? Ja, SM det står jo da selvfølgelig for smart og meter. SM står for sadomasochisme. Og jeg er ikke noe masochist, jeg skal ha en strålingsterrorvokt med innbygget svindelfakturaenhet her installert i mitt hjem. Er du sadist, kanskje? Sadist, det er jeg vel ikke. Du vet vel at den voksen kommer til å plage folk? Åh? Jeg skal ikke ha den. Stikk av. Ha det. Takk i dag. For da, nei takk, det er egentlig sånn, da går man ikke inn i dette med fritak. Nei takk er bare rykk og reis. Fordi fritak er de andres arena. Nei takk er deres egen arena. Ja, du så rett i dag. Jeg har ikke tenkt på det. Det er så subtilt, altså. Men det er så praktiske realiteter her. Så er det normalt at hvis man sier fra på telefonen, da får ikke de en sånn der saksmappe med da alle våre gode begrunnelser som de har forskjellige instrukser for å følge opp, da. På sine svinske, mer eller mindre svinske måter.
Og hun, stakkars dama, som ble overkjørt om natta da, i dette borettslaget, i denne blokkleiligheten, hun hadde jo da gitt veldig mange gode grunner, sagt veldig tydelig fra, sagt nei takk, med masse begrunnelser. Og da fikk hun oppfølging med to sånne nazi-eskorter som en problemkunde. Sier man bare på telefon, stakkars ha, så kan jeg notere det. Men da får man ikke noen mappe. Jeg har jobbet også i finnsiden av byråkrati, og er ikke kommer ikke inn, da er det ikke noen sak liksom, på det abonnementet. Da var jeg en eller annen form for at man på en sjekkliste dukker opp, som at da har sagt skal de ikke ha, så kanskje en eller annen oppfølging, og så er det sånn hvor mye motstand får de, og hvis de prøver seg. Om da hva situasjonen tilsier, liksom. Det er noe med å være på høyde med situasjonen. Så da er jo da nettskapet er da noen nøtter. Hvis de får en nærmelding, og så sender de en motør likevel. Da får de døra fleisen, men her var det en hyggelig husherre som sa, skal ikke ha det. Så kan ikke, da kan ikke motøren gjøre noe annet enn å notere nei takk, og så gå sin vei. Da kald skulder er da ikke noe svar, og da nei takk er nei takk, og heller ikke noe mer enn det. Så har vi da erfaringene. Mitt svar var, når de spurte om når det passet å komme for montering, at det passet aldri. Har ikke hørt noe mer, slipper ikke inn her, husk å løse døren. Så da er det på det fysiske nivået, hardt mot hardt. Jeg ventet til de sendte sms med tid, her skrev jeg bare nei takk. Fikk en telefon dagen etter hvor jeg svarte nei takk. Da var det greit, ikke hørt noe fra dem på siden. Så er det da her, som sånn, fikk telefon fra montøren. Han lurte på om jeg kunne bekrefte dato til klokkeslett for monteringen og svarte på hvorfor jeg sa, og det skal jeg ikke ha. Han ble helt ifra seg og sa at det måtte jeg siden jeg var lovpålagt. Jeg svarte at det er noe for den tull at jeg ikke skulle ha uansett. Han sa da at jeg måtte ringe kraftsjobb og søke om fritak. Jeg sa at det skjer ikke, for jeg skal uansett ikke ha slik måler, og la på. Dagen for monteringen kom, alle naboene fikk, ingen banglet på døren og har ikke hørt noe siden. Har jeg fått SS og avlysning av måler som vanlig, som jeg svarte på. Det er ikke så smart altså, det er. Ja, nei, men det er farlig bare da å liksom snakke med på telefonen, for da lurer de det inn på deres arena, altså. Ikke sant? Trusler, ingen ned, takket bare nei til lagde energi. Så er det også noe, hvis man da har en smartmålefri bolig, så var boligkjøper fornøyd over at det ikke var noen smartmål. De ville nok kunne bli etterstort etter hvert, være seg på utleie eller på salg, fordi det er da en økende mengde smartmåleflyktninger i Norge som får en betalingsvilje for å kunne leve i et behagelig miljø. Så det er sånn at liksom, hvis de prøver å krige mot oss, så kan vi krige mot dem. Prøver det, hvis de prøver å presse meg, de får press til fleisen. Og derfor må man bryte ned montøren psykologisk for at et problem skal bli bort fra. Så hvor mye må egentlig til? Og det er ikke noe problem å lage masse krøll for disse nettselskapene, så de får så mye frustrasjon og merkostnader og så videre. Så da, en annen strategi kan man da kalle nei takk, vente og se. Hei, vennligste, stryk meg fra listen over målbrudd som skal utføres. Med så mye usikkerhet som foreligger vedrørende strålefare og mangel på personvern, så lenge av disse målerne, så har jeg fremdeles ingen intensjoner om å la dere bytte noen måler hos meg. Dette vil orientere. På den måten velte man også noe av bevisbyrden over på nettselskapet hvis de da senere kommer tilbake. Da har man laget et slags mildt press om at nettselskapene må bevise fraværet av strålefare. Og det er ikke lett å bevise hvis det skal være oppriktig. Så da er det viktig å få opp garden. Dette berører i stort sett de fleste mennesker som bor her i Norge nå. Og vi har sett at det kommer veldig mange negative erfaringer ut av det. Så må man ha en slags strategi. Både for om man da vil beholde sin nåværende måler, som jo er det beste. Og da
vite hva jeg har, en slags kommunikasjonsstrategi. Vil man veldig kald skulder, nei takk fri, og så videre, eller andre. Så det er det med at det er forskjeller i forhold til boligenheter. Villa på en måte det enkleste, full kontroll over inngangsdør og sikringsskap, litt avstand til naboer. Selv rekkehus er det litt mer komplisert. Selv om man da holder sin egen rekkehusbolig fri for smartmeter, så kommer det da stråling fra naboene. Så er det en fordel av å gjøre felles front, informere de andre naboene, prøve å få med alle på å unngå smartmeterinstallasjon. Det vil man ha mye igjen for hvis man tar det initiativ og får det gjennomført. Blokk er da enda mer vrient enn rekkehus. Fordi det er da mange boenheter i blokker, så blir det da mange smartmålere. Det er ikke all verdens isolasjon mellom etasjer og vegger mellom leiligheter i blokker, som innebærer at en del stråling kan da skape eksponering også for de som da ikke har egen smartmål, selv om de bor i blokk. Så her er det slik at egentlig et styre bør være, ta noen initiativer, og at man bør prøve å få med seg andre som bor i samme oppgang eller nabooppgangen osv. For å ta grep. Dette er vanskelig, derfor er det viktig å fokusere på det. Så ser det ut til at Hafslund Nett har nå begynt å kreve et gebyr for da fortsatt manuell avlesning. Det er derfor for økonomisk pressmiddel, økonomisk strafftiltak. Hei, vi har forsøkt å nå deg for å avtale tid om bytte til ny automatisk strømmåler. Vi er i området for annen gang og trenger vise at for å bytte dine måler nå. Velg på å løpe ekstra kostnad ved å opprettholde systemer og arbeidsprosessen for kunder uten AMS-måler. For å dekke denne megakostnaden vil kunder uten AMS-måler faktureres kroner 2000 i tillegg til ordinær nettleie med virkning fra 1.11.2018. Med vennligheten Hafslund Nett. Her står det da 2000 i Storkom, det er per år, per måned, per kvartal. Så da fungerer det også som en slags psykologisk pressmiddel. Det er da i realiteten per år, og det er ikke sikkert at de har adgang til å kreve det engang for kunder som har gode måler i sikringsskap. Så ser vi da Troms Kraftnett har da smugget inn et gebyr på 500 kroner. Et nett skal da også være innført avlesningsgebyr av Troms Kraft. Ja, vi har allerede innført dette fra 1.12.2018. Dette for kunder som krever at vi håndterer målverdiene manuelt, slik som tidligere. Hvis man betaler tillegg i nettleiens fastbeløp på 500 kroner per år, så skal det ikke ekstra skuldt på staten med å håndtere dette. På den måten unngår vi at de øvrige kundene belastes for denne kostnaden, legger han til. Men ekstra kostnader, det er ikke noen ekstra kostnader med manuell avlesning, fordi det er vinn-vinn. Det er hele automatisert, sett fra nettselskapets ståsted. De har kanskje gammel server i stående, som er nedskrevet og så videre. Så da, de store kostnader kommer jo med installasjon av smartmåler. I form av da innkjøp av målere, montering, bookingfirmaer for å booke oss videre, ansetting av ekstra medarbeidere for å håndtere klager fra kunder som har fått installert smartmåler og så videre. Så hvis dette skal da være logikken, så kan nesten vi som holder våre gode målere kreve en redusert nettleie, for ellers vil vi være med å betale kostnader ved installasjon av smarte målere. Så er det da en form for svar når man først velger å svare. At man da biter fra seg på et saklig, tydelig måte som da setter nettselskapene under press. Det kan være da at de, hvis nettselskapet ikke tar et nei for et nei, ikke respekterer et frivillig nei takk, så kan man da trappe opp ved å sy sammen og for å kommunisere motmeldinger. Det vil da være elementer av jus, som da bruker da ordlyden i en eller flere lovbestemmelser. Så burde det være fokus på sakens faktum. Så jeg kaller det flamming. Ja, nå er de fleste strømkunder vant til å bli overkjørt av nettselskapene. Så blir det rollene byttet. Dette er nettselskapet som blir utsatt for velbegrunnet press med juridisk og annen ryggdekning. Så da må vi vite at nå er det nesten en slags mafia-krigssituasjon, hvor de verste mafiosene er da nettselskapene. De lyver, de bryter loven, de
sliter han skal gjøre seg ansvar. Og sånn som Hafslund Nett, veldig stygge overtramp i mange tilfeller. Så da er det viktig da, å vise at man selv har glikkelig på grunn under føttene. Ved å formulere seg nøyaktig, når det er nødvendig. Så da er da et eksempel på et flammebrev til et nettselskap. Til XXX nettselskap fra navn og strømkunde nummer. Vedrørende nettselskapets lovbrudd som følge av nåværende forsøk, tolking og etterledning av AMS-forskriften, som bryter med overordnet lovverk, grunnloven, straffeloven og arbeidsmiljølov, samt HMS-forskriften, rangering av lov og regelverk. Lovtekster er rangert etter trinnhøydeprinsippet med grunnloven øverst. Det er et alminnelig lov og til slutt forskrifter. 1. Grunnloven 2. Lov og 3. Forskrifter. Dette innebærer at AMS-forskriften av 24. juni 2011 har lavere rang, og derfor må vike på grunnlovs- og lovbestemmelser som AMS-forskriftens ordlyd og praksis står i motstrid til. Stor del av forskriftsverket knyttet til AMS-målene bryter med riktige deler av norsk lov og regelverk og intensjonene bak dette. Dere er også medskyldige i dette fordi at etter norsk lov så rammes uaktsomhet, dels uvitenhet og eller uvørenhet, på lik linje med direkte hensikt som heter forsett eller overlegg i juridisk terminologi. Jeg vil gjerne gjøre oppmerksom på at som nettselskap så bryter dere med det som nåværende praksis overfor deres kunder, selv privatkunder som bedriftskunder i arbeidsplasser, de følgende grunnlovsbestemmelsene og lovbestemmelsene i Norges lover. Grunnlovsbestemmelse paragraf 93, 102 og 112. Straffelovsbestemmelser 273, 274, 280, 372 og særlig 374. Arbeidsmiljølovens bestemmelse paragraf 41 og 44. Internkontrollforskriften, som i realiteten omhandler HMS-forskriften og intensjonene bak dette. Hensikten med HMS-regelverket er å trygge og øke nordmenns helse, miljø og sikkerhet. Og for helse, S-målere har helsebyggende effekter. Mange har fått helseplager av AMS. M for miljø, S-målere gir dårligere hjemmemiljø og redusert trivsel hjemme for mange. S står for sikkerhet. I andre land er det rapportert om en rekke branner som er blitt forårsaket muliggjort av AMS-målerne. Som kjent bor mange nordmenn i trehus. For øvrig er det visse deler av AMS-forskriftens paragraf 4 som ikke har tatt i kraft enda, og ikke tatt i kraft før 1.1.2019. Dette ser det heller ikke ut til at dere har fått med dere. Med hilsen. Så da er en ny mulighet for en mer høflig, liksom nøktern, vennlig flamming av nettselskapet. Det er da å vise til den nye loven om personvern, som kalles da GDPR. Den kom så sent som da 20. juli 2018, det var det. To uker siden, og det er da, den er rimelig fersk, og da er det, er det fullt mulig at nettselskapene ikke har fått hatt tid til å sette seg inn i den, og gjøre de nødvendige tilpasningene. Da kan vi bruke det som en brekkstang mot nettselskapene, for å holde våre hjem smarte mål og frie. Så her da, vi må fiske det opp i lovdata. Loven heter da lov om behandling av personopplysninger. Personopplysningsloven i kraftsettelse 20.7.2018, står det her. Så der er det flere kapitler, men også i kapittel 3, så står det da noen regler og behandling av personopplysninger. Det her konfekten vår ligger. Så da sier da denne bestemmelsen, paragraf 7 i kapittel 3, i behandling av særlig kategori av personopplysninger etter tillatelse eller forskrift. Datatilsynet kan i særlige tilfeller gi tillatelse til å behandle personopplysninger, som nevnt i personvernforordningen artikkel 9 nummer 1 dersom behandling er nødvendig av hensyn til viktige allmenne interesser. Datatilsynet skal fastsette vilkår for å verne den registrerte grunnleggende rettigheter og interesser. Det viser at denne bestemmelsen er ment for å verne borgerne, i likhet med øvrige lovverk fra grunnloven og annet. Og så er det litt sånn annet sånn der juridisk small talk. Så dette kan vi bare lene oss på og skyve det foran oss og gi et svarbrev til nettselskapet. Så, for det er jo da slik at det er en overvåkingsfunksjon i smartmålene, og selv da hvis man da søker om fritak, så da må man da legge ved noen sånne helseopplysninger som kanskje ikke nettselskapet har lov til å behandle ut fra den nye, mer strenge personopplysningsloven. Men vi kan vise bare til at data, altså at da nettselskapet må ha en slags tillatelse fra datatilsynet. Så dersom da vi ikke har fått denne tillatelsen av datatilsynet, så, ikke sant, for det står her, datatilsynet kan særlig tilfelle gi tillatelse, og da er ikke det noe standardtillatelse heller fra datatilsynet, så her er det blitt strengt. Så da kan vi bare lene oss på det, og gi et svar.
til nettselskapet, så kan jeg svare på en henvendelse om at de ber om et bekreftet tidspunkt for montering. Så kan man bare skrive et brev, for eksempel slik: vedrørende utsettelse av installasjon av AMS-målere på ubestemt tid. Til fyll inn fra fyll inn dato. Det vises til navn fyll inn sin henvendelse datert dato med anmodning om å få installere AMS-måler i boligadresse. Da det er kommet nytt lovverk som AMS-målere berøres av, ønsker jeg å gjøre oppmerksom på følgende. 1. I henhold til den nye personopplysningsloven så trådte i kraft den 20. juli i år, kjent som GDPR, plikter nettselskapet å ha fått tillatelse fra Datatilsynet for å kunne arkivere og behandle de ulike personrelaterte opplysninger som er knyttet til AMS-målere. Og her er litt sånn der juridisk tekstveks. 2. På basis av ovenstående må det legges til grunn at navn på nettselskapet fra mottak av denne melding må utsette alle AMS-installasjoner på ubestemt tid, i påvente av at den i loven nevnte tillatelse fra Datatilsynet er blitt innhentet av Fylin. Dette innebærer naturligvis også at en eventuell installasjon av AMS-måler i Fylin egen adresse er utsatt på ubestemt tid. Så hvis vi ved at vi her sier eventuell, så viser vi at vi har aldri egentlig tenkt å si ja. Det er en måte å trå vannet og vinne tid. Hive problemstillingen tilbake i fjeset på nettselskapet. Punkt 3. Det bes en bekreftelse fra Fylin nettselskapet på at denne henvendelsen som er sendt via den datoen er mottatt og forstått av nettselskapet. Men med hilsen, navn, adresse og kundenummer. Så da la jeg ut dette utkastet til brev med en gang jeg hadde skrevet det på noen grupper på Facebook, og bare sa del fritt og bruk det for det det er verdt. Og da kom det inn kommentarer som da sa for eksempel: har allerede prøvd meg med denne loven, ble totalt ignorert. De sier det samme person. Men jeg snakker om Agder Energinett, og de er så arrogante at jeg vet nesten ikke hva jeg skal gjøre av meg. Har vært litt rød på ørene siden slik. Så er det en annen kommentator. Ja, det virker jo som de ikke bryr seg om i det hele tatt om den nye loven, som at den ikke gjelder for dem. Så da viser det igjen at nå må vi gå tilbake til et mafia-perspektiv. Her er det fysisk makt, som da de bruker for å få fysisk rett. Og mye av dette vet vi har vært igjennom er da psykologisk krigføring. Så da, hvis vi har da gjørmebrytingsperspektivet, da er det viktig at vi kommer oss på toppen av dem i gjørmebrytingen, og dukker de ned med ansiktet ned i gjørma av disse nettselskapene, montørene eller ledelsene, hvem det er i. For det ser ut til at det faktisk kan være nødvendig, siden de ikke engang respekterer loven, og det har vi sett flere eksempler på. Så da er vi også tema at vi da må tenke litt fysisk, ikke la det komme inn og gå løs på sikringsskapet, og så videre. Så tilbake da til den grelle virkelighet. Det pågår da en massiv psykologisk krigføring fra nettselskapene og deres mer eller mindre proffe underleverandører som er eksperter på psykologiske metoder for å fremkalle aksept. Så her er da eksempler på trusler fra Troms Kraftnett AS. Vi ønsker samtidig å opplyse deg om følgende. Avtalebrudd som hørte bomtur etter billettet to forsøk blir fakturert deg etter medgått tid og mindre kroner 1100. Hvis man da ikke bekrefter noen avtale om montørfremmøte, så faller den bort. I henhold til tilknytningsvilkår på graf 6 kan nettselskapet ha unødt adgang til målserien. Det kan de få, men samtidig får de ingen adgang til å bytte ut godmåleren. I henhold til nettlaget på graf 7 kan nettselskapet stenge kundens anlegg dersom det foreligger vesentlig kontraktsbrudd fra kundens side. Kostnaden ved stengning tilfører deg som kunde å ha fått tiden på 2500. Det er faktisk en tomtønne trussel. Det også, men poenget er at det er vesentlig kontraktsbrudd, slik man betaler faktura presist, så på forfall, og man kan gi de kan få lov å titte inn i sikkerhetsgave uten at de får lov til å foreta seg noe med måneden, for den virker jo helt utmerket. Hvis en sekund ikke læres for adgang, gjør oppmerksom på at eventuelle kostnader med rettslige skritt for tvangsmessig tilgang tilfaller deg. Dette er også i praksis en tomtønnetrussel. Man kan også da, ja, hvis man ikke bekrefter noen avtale, så blir det ikke noen adgang, og så videre. Men igjen da, hvis man da har en kald skulderstrategi, og man kanskje ikke engang leser brevet, hvis vi gjør at dette er en purring, da, det man ikke vet, har man ikke vondt av, og da blir det en psykologisk påvirkningseffekt av disse mer eller mindre tomme truslene i dette stykke brevet her. Så hvis man da bryter disse punktene her ned, så ser man at det kan plukkes fra hverandre. Liksom avtalebrudd. Så poenget er at man beholder sin
kongeavtale, enkel avtale om strømlevering, som man da ikke bryter, og så videre. Ikke bekreft tid. Og hvis man visste da kommer noen montører, så kan noen andre, som ikke kan knyttes til beboer, stå der med spettet eller tilfeldig være der og skape forhindring. Så er det da kommet dette gebyret for AMS-nekter, og det må sies om Huseiernes Landsforbund, at de, virker, de har ikke løftet en finger for å hindre denne AMS-galskapen i å tyte inn i 100 000 av norske private hjem. At de også da bare jatter med de andre kreftene her, som om Norge er et slags sovjetsamfunn. Så hva står det her? Så AMS-nekter må betale inn til 2000 mer. Men hva menes med en AMS-nekter? Er det en som har fått fritak for kommunikasjonsdel etter loven, eller fritak til å beholde sin nåværende måned, fordi noen av disse skal prøve den praksisen. Dette er da fra NVE, kilden for dette nye nøttegebyret. Det står da at det er strømkunder som har fritak, de kan da måtte få et gebyr som noen har begynt med. Men hvis man da ikke har fritak, fordi man har en kald skulder eller nei takk-holdning, at man holder sin godmåler og sin kongekontrakt, da uttaler NVE skriver her, så er ikke det berettiget. Man må ha fått et fritak gjennom legeerklæring eller noe, for at man skal kunne bli belastet med et slikt gebyr. Så da begynner vi å nærme oss slutten av denne presentasjonen. Og da ser vi her at hvis vi får bli konger på vår egen arena, så beholder vi mange fordeler. Vi slipper stråling, vi får korrekt strømregning. Vi har en enkel strømavtale som ikke kan sies opp, fordi to parter må samtykke. Og ikke minst, det er en ny. Vi sparer nesteskapet med kostnader og brydde i, og prøver seg på oss der det likevel ikke vil komme noen vei. Vi vil bare brenne masse ressurser. For hva er det da som er deres arena, del 1? Installasjonen av smartmåler gir da stråling og svindelfakturamodul. Og hvis man da har fått søknad om fritak, og at det da blir lurt inn, eller presset inn, tvunget inn, en smartmåler uten kommunikasjonsmodul, så faller stort sett strålingen bort. Men det som da blir igjen er at det er jo da en S-måler med svindelfakturateknologi. Så får man da også dette tilleggsgebyret på opp til 2000 kroner i år. Så dette er da de reelle valgene man har. Så vi er jo stort sett bekvemmelighetssøkere, vi mennesker. Så da kan man kunne tåle en del ubekvemmelighet for å beholde denne bekvemmeligheten i det lange løpet. Så er det da, det nye er da at kunder som da har beholdt sine godmålere, blir noe utsatt for sabotasje og trakassering fra nettselskapene i forbindelse med innsending av avleste målerstand. Så at det har blitt blokkert via nettet, at nettselskapet sier at de har ikke mottatt punktlig innsendt målerstand og så videre, så går det over til stipulering. De er da svikaktig, syndelaktig. Og også da, liksom at man skal være et slags psykologisk press av at som om da tradisjonelle kunder med tradisjonell måler ikke lenger tilhører nettselskapet, så de skaper en sånn mental tåke. Et viktig mottrekk her da er god dokumentasjon for hver månedlig avlesning. Man kan ta et fotografi av strømmåleren, for da på fotografiet så vil jo da data og klokkeslett stå på fotografiet. Og så alt det man sender inn kan man også da ta en form for backup, en form for arkivering, for å kunne vise til det til nettselskapet hvis det skulle bli aktuelt senere. Så jeg holder til her oppe på min lille tur oppe i lia her, hvor jeg har hatt det greit hittil med min strømleverandør Glitre Energi. Jeg har pleid å få en påminnelse cirka 3 dager før månedsslutt. En vennlig påminnelse om å lese av måler, noe jeg gjør med glede. Men i juli så kommer ikke den 3 dager før slutt, slik det vanligvis gjør. Og selv ikke den neste dagen i måneden hadde jeg fått noe. Så de dagene fikk meg da til å tenke litt rundt at nå har jeg kommet inn en slags opptrappningspress. Så først begynner det subtilt for så å trappe seg opp. Så da var det først siste dag i måneden klokken 10:24 at den vanlige påmeldingen kom. Jeg mener
påminnelsen med denne teksten her og så videre. Som det er for vennlig gest, så svarer jeg med min vennlig gest at jeg sender inn nøyaktig avlest forbrukt til korrekt tid, litt før midnatten siste dag i måneden. Og da er det vinn-vinn for oss begge. De lar meg i fred, og jeg lar dem være i fred. De får pengene sine og så videre. Så da er det faktisk utrolig viktig altså, å unngå stipulering. Og lese av uansett, og så sende inn noe uansett. Så det bør være, naturligvis bør det være korrekt, så ikke de får noe på det. Og sørge for å dokumentere det. Fordi her kan det minst slinger i valsen her. Om det så bare er at man er på ferie, og at nettopp skal få en avdeling til å stipulere forbruket, da er det da en mulighet for at de prøver å misbruke det. For å øke presset til dem som ikke har ville ta smartmåler. Så dette er da en erfaring fra denne måneden her, juli 2018. Siste påfunn fra Havslundet. Strømregning på over 10.000 for juni. Dette er 4 ganger så mye som den dyreste måneden av vinteren, og 50 ganger større enn strømregning for samme måned i fjor. Strømkunden som har godmålet og gitt uttrykk for at han nekter å bytte til smartmålet, leste ikke av målet med 30 tyner på grunn av reise. Så ble forbruket stipulert Havslundet til et kriminellt sykt høyt nivå av overfakturering og svindelfakturering. Havslundet påstår at kunden ikke har lest av måleren siden oktober 2017. Dette er ikke sant, og det må nettselskapet være klar over. Så dette viser da at, la oss si at man sender et lite flaming-brev, så legger man til grunn at faktum og i lovens bokstav er noe nettselskapene må bøye seg for. Men denne erfaringen her viser at nå er de helt inne i en mafiaaktig gjørmebryting, hvor de gjør alt overfor da AMS-nektere, for å få overtaket. Så her lyver de om at de sier at avlesning ikke har funnet sted, selv om det må kunne dokumenteres. Og så setter de opp et skyhøyt beløp, som er en kriminell bedragersk overfakturering. Så det viser da at det er viktig at man må være helt straight, for med vanlig gammeldags måler og god gammeldags strømavtale. Og da er det at man bør da bare lese av og sende inn punktlig, og sørge for at de mottar det man sender inn. Så da skal vi se litt utover denne grelle materien som vi nå har vært igjennom, men som jeg sa i begynnelsen, ser man monster i hvite øyne, så er alle problemer løst. Og mange har da fått ubehagelige langtidsproblemer med å måtte leve med en smartmåler i huset. Så da er jo, selv smartmåler-konseptet er jo da et tilbakeskritt, gir masse ulemper vi har sett, mens det som var fungerte helt utmerket. Så er det veldig mye uredelighet fra det involverte. Nettselskapet, strålevern, justerevesen, helsevidater, media og andre. Uredelighet, fortidelse, løgn, ulovligheter. Så er det da mye bruk av propaganda, psykologisk press, trusler, mafia-trusler fra nettselskapene for å da fremprovosere målebytte. Og de metodene er så utspekulert at de fleste blir overrumplet her, og svært mange har da kapitulert og godtatt denne aksepten. Så er det da slik at selv om man har fått innvilget fritak, så er det noen nettselskaper sier at de har en slags dekning for at det innebærer at man samtykker i å bytte kontrakt, at man da får en ny mål, ergo en ny strømforsyningskontrakt, og at man det eneste man da unngår med fritak er da kommunikasjonsenheten som har vist strålig. Og nå kan man også få tilleggsgebyr. Så det er da, viser da igjen at denne andres arena, hvor hengemiraktig den er ferdig med å bli, og hvem kunne ane det for et år siden, to år siden. Så er det også dette med bytter man måler, så bytter man kontrakt i realiteten. Og hvis man da unngår kontakt, så unngår man også å bytte kontrakt. Altså kalskulig strategi. Så, fordi de synes det, så må, det må komme en aksept fra kunden, hvis man er så hardnær som meg eller andre. Og at man bare uansett nekter, samme hva de truer med av tomme tønner, som ramler høys, og så videre, eller andre ting. Så har man ikke samtykket i en ny kontrakt heller, da beholder vi vår nåværende kongekontrakt. Enkel strømleveringsavtale kan ikke sies opp av nettselskapet. Strømmet kan ikke stenges så lenge det ikke foreligger, hvis det holder. Så da, ut fra da erfaring fra marken, og i dette nesten sånn krigsaktige landskapet slik det er blitt nå, så endrer slagmarken fra måned til måned.
at det da med en slags kald skulderholdning, og nei, eller da nei takk, skal ikke ha, ja, at det er da den smale sti som hittil har gitt mest, ført best frem. Så er det fullt mulig at da de som da er der i kulissene, og kommer opp med nye strategier, at vi prøver å komme med noen motvekk her, men vi er mange, de er få, og ved at vi da er trastløsten haftig hver for oss, mange nok av oss, så gir det en styrke. Så da kan vi vinne den kampen. Så da sier jeg takk for oppmerksomheten, og lykke til.